Det har jo vært sagt at dette er sånn århundres funn, og det er faktisk ikke tull engang. For det, vi må tilbake til 1800-tallet sist ble gjort et så stort gullfunn med så flotte gullgjenstander. Jeg ble skikkelig glad, som jeg kunne merke det, at jeg begynte alt selv. Jeg så den første bildet, og jeg kunne ikke tro at en slik fantastisk skatt har kommet over til museum. Vi er veldig glad for at finneren gjorde alt rett når han fant dette. Han fant det inn en gang, søkte ikke noe mer. Han plukket det opp og kontaktet fylkeskommunen, som kontaktet museet, og gjorde det på riktig måte, og det er vi veldig glad for. Det gjorde at vi kunne gå tilbake til funnstedet og få nye opplysninger da, om hvor på hva sted denne skatten var lagt ned i folkeavgangstida. Og det er det veldig sjelden med for å finne ut av, fordi sånne funn er typisk gjort på 1700-1800-tallet, og det er veldig vage beskrivelser av hvor det er funnet. Det er veldig mye forskjellig som er unikt. Her er det 9 brakteater, små gullplater med motiv på. Og så fant finneren så flere andre gjenstander her sammen med det, altså perler og noen gullringer. Så stort funn, det er spektakulært. Og så er det også motivet på det er veldig uvanlig. Det er noe som jeg nesten aldri har sett før, akkurat den type hest som er avbildet her, som det er hentet fra den norrøne mytologien. Og så kan man også si at måten disse her brakteaterne er lagt på er jo helt unik. Og det finnes rundt 1000 sånne gullsmykker fra Skandinavia, men det er ingen som er lagt på denne måten. Og vi vet fra de perlene som er brukt til oppheng på brakteaterne, at disse er lagt her i Rogaland. Så det er dyktige gullsmyker fra Rogaland i folkeavgangstida som har lagt disse flotte gullsmykkene. Aldri var borte i en sånn mengde som dette. Det er ganske eksepsjonelt. Jeg er mer opptatt av kunnskapen jeg får ut av det enn gullmengden på en måte. Men gullmengden i seg selv kan jo fortelle ganske mye. At det er ikke hvem som helst som har lagt dette igjen her. Så sier jeg. Hva som har skjedd er ikke godt å si. Jeg ser for meg at det er damer som har hatt smykke på seg. For dette her er jo et svært flott smykke rundt halsen. Og vi vet fra norrøn mytologi at Frøya hadde et vakkert gullsmykke rundt halsen. Og jeg ser for meg at det er noe tilsvarende, at det er husfruen da, den jordiske Frøya, kona til høvdingen, som har hatt dette smykket på seg. Vi har mye fint fra Rogaland, men dette her var skikkelig, dette var en bra dag på jobb når vi fikk vite om dette her. Ja, det er jo.